Da er vi klar for oppgavegjennomgang litt grann. Disse som er oppgaver til uke 36. Bare ta det rolig og pent. Så det var først noe oppgave fra boka. Starter med 1.11. Skal vi se, da må jeg kikke litt grann her. Så det var gitt to data, eller et datasett med to kolonner. X og Y-data som vi ser her sånn. Og så skulle vi finne SXY. Så SXY, det er jo da kovariansen. Ja, vi kaller det for med K da. Og det var vel definert på et eller annet vis med en formel 1 delt på 1 minus 1. Så da går det selvfølgelig an å sette seg ned med kanskje en kalkulator eller et eller annet og regne på dette her. Eller man kan bruke Excel på forskjellige måter. Man kan implementere den formelen her i Excel, regne ut gjennomsnitt og sånt noe. Men så kan vi også gå opp på det øverste nivå og så se at Excel har noen innebygde funksjoner som regner ut for eksempel kovarians. Og her er det litt grann oppdatering til Excel 2010, Office 2010. Det som står i boka der er litt grann, det er fra 2007-versjonen, så det er blitt litt bedre. Blant annet så er det noe med at den gamle varianten den deler på faktor 1 over n. Så man må da kompensere litt for det, men det slipper vi å gjøre nå. Så vi kan se. Ja, dette er den gamle funksjonen som ligger her. Den heter kovar. Da måtte vi ta n her og så gjøre noen modifikasjoner på det. Men vi kan legge inn en ny formel her nå. Jeg skal legge ut hele dette Excel-regnearket på fronter, sånn at dere får det. Så da kan dere sjekke dette her og se hvilke formler som er brukt. Så hvis vi nå skriver er lik, og så begynner vi å skrive kovar, så ser du at du får en kovarians P. Og der står det, det er sikkert ikke lett å lese på video, men returns population covariance. Men det er ikke det vi skal ha, vi skal ha utvalg. Dette er altså en utvalgs kovarians. Så det er tanken at vi bruker datasett, og det er derfor vi må dele på n minus 1 her sånn. Så vi skal ha den funksjonen her som heter, ja, jeg skriver det her, den heter covariance. .s, og .s betyr for sample, som på engelsk, eller som på norsk betyr da et utvalg. Og så angir du da antageligvis to kolonner eller to områder med data som da blir brukt til å regne ut covariance. Så hvis jeg markerer den her nå og trykker en tab der sånn, så får jeg den funksjonen, og så står det her array 1 og array 2. En array, det er et eller annet område med tall, gjerne en kolonne sånn her. Så jeg bare spesifiserer den inn som første. Vi skal se på tirsdag, så skal jeg ta Excel litt mer basic kanskje. Så hvis noe av dette er veldig mystisk nå, så kommer det litt mer ting der. Men det vi gjør da, det er også bare skrive inn, eller bare velge de to kolonnene som vi skal ha her. Sånn. Hvis jeg nå gjør sånn for den, og så putter på et semikolon. Så den for y-data. Og så enter. Så får vi svaret.
Så det blir da minus 45. Så det dette et veldig lite datasett, det bare 5 observasjoner, så det ikke godt å trekke noen store konklusjoner, men det ser jo da ut som å være en viss negativ samvariasjon I disse datene. Jeg vet ikke om jeg lagde. Ja. Det et plott der, men det så dum skala, så det trenger vi ikke å bry oss noe særlig med. La oss heller gå og se på oppgave 1.12. Den veldig lik da. Ja. Igjen så det gitt to samhørende datasett. Det 5 observasjoner av en x-variabel og en y-variabel, og vi skal bare regne ut noen sånne deskriptive størrelser her sånn, og det nå litt mer å regne på. Vi skal finne SX, SY, SXY og RXY. Så da gjelder det først og fremst å vite hva som det spørres etter her. Og SX og SY, dette jo standardavvik. Det vil si det som måler variasjonen innenfor hvert av datasettene. Dette kovarians som vi regnet ut I forrige oppgave, og dette korrelasjonskoeffisienten. Så dere har alle de formlene, og I statistikk 1 så satt dere til dels og gjorde dette her litt mer manuelt. Men vi skal nå litt videre, så vi ser bare hvordan vi gjør dette her nå med Excel. Så I praksis så sitter man med data enten I Excel eller I et annet statistikkprogram og har innebygde funksjoner som gjør stort sett alt dette her. Så det vi må vite hva vi skal gjøre og hvordan vi skal forstå de tallene som kommer ut. Så la oss se litt på de formlene som ligger her. Her ligger data X og Y. Her et spredningsplott av de dataene. Det ikke så veldig mye å trekke ut av det. Det kan se ut til å være en svak positiv korrelasjon her. Sånn. Så vi kan se på tallene. Skal vi se om jeg har riktige formler her sånn. Her står det STDEV, det ser ganske fornuftig ut. Jeg skal bare sjekke, fordi at dette her var skrevet på den gamle Excel-versjonen, så vi kan se hva som skjer hvis vi nå skriver. Ja. Så dere ser at dette her også nå oppdatert til å ha en STDEV.S, som det vi skal ha, altså for utvalg. Så her vil vi Excel bruke .s og så angir du da det område med data som du vil regne ut for. Ja, vi kan Vi trenger vel egentlig ikke å legge det på nytt her sånn, vi kan kanskje heller bare endre den der til. Sånn. Og får fortsatt tallet 10 der, og så gjør vi det samme med y-data. Vi ser når jeg redigerer den formelen, så blir det området som aktuelt, det blir liksom kartlagt eller rammet inn her, så det veldig lett å se at du har riktig data for Y her sånn. Den har en standardavvik på 12. Og her står det
Ja, her ser dere, dere har den gamle der hvor du justerer for n og n minus 1, så her står det 5 ganger den gamle funksjonen delt på 4. Det kan vi nå glemme, heldigvis. Så her skal vi heller skrive noe covariance, og så s for sample. Og så bare markerer vi de to. Nei, det gjør vi ikke. Vi markerer først en x-data. Et lite semikolon der, og så y-data sånn. Og da håper vi at det blir korrekt. 30 står det. Husker ikke om det var det som stod der, men la oss satse på at det, ja, det må bli riktig. Og så er det til slutt korrelasjon. Det er to måter å regne ut korrelasjon på, da. For det første vet vi at teoretisk så skal korrelasjon være kovarians delt på produktet av individuelle standardavvik. Så det er den formelen jeg har lagt inn der. Her ser dere at det står, hvis jeg klikker på den cellen, så ser dere at den involverer alle de tre tallene der sånn, så den formelen som står her nede, som sikkert ikke er lesbar på video, det er den cellen der for kovariansen, delt på produktet av de to her. Og svaret skal bli 0,25. Enter der. Alternativt. Her står det bare korrell. Nu ska vi se, vi må undersöka om detta här också när man har uppdaterat lite grann. Korrell. Ja, där är det bara den, så då är den sånt som den ska vara. Vi ser att vi ser dubbelklickar här nu, så är det en funktion som direkte tar de två kolonnerna med data och klemmer ut korrelationskoefficienten. Så den regnar alltså väl ut disse tre tallene, og så gjør den divisjonen inni her på et eller annet vis. Og hva man velger av dette, det blir jo ikke så viktig, men det var aller enklest å bare skrive korrelasjon. Ja, greit så langt. Det går ofte, altså det går selvfølgelig fort, hvis dette her er nye ting for dere, så går det fort når man står og gjennomgår det, men hvis dere bare setter dere ned og leker litt med dette her sånn, så ser dere fort hvordan det henger sammen. Kanskje en liten kommentar, det er at nå bruker jeg engelsk Excel, eller engelsk Office-versjon. Disse funksjonene kan kanskje ha litt andre navn på norsk, og det har ikke jeg egentlig mulighet til å sjekke ut, men jeg regner med at noe av dette kan være. Så hvis dere begynner å skrive noe sånt lik ST, ja, eller søk i hjelpefunksjon på standardavvik og sånt, så vil dere finne hva disse funksjonene heter. Vi gjorde jo det på norsk, da. Ja, ja. Så det litt annerledes, men man skjønner på en måte norsk. Ja, man skjønner det, så den heter da noe sånt, ja, et eller annet sånt. Ja, stort sett logiske navn, da. Dette, hvis dere ikke finner ut av det, så kan vi gruble litt på det. Skal vi se. Så det var de to. Det var sånn utvalgsbeskrivende statistikk, litt grann. Nå ser vi på oppgave 1.16 også. Her er det, skal vi se, dette. Ja, dette kan vi bare ta vekk, det er bare. Den har da gitt, det er en x-variabel. Og så er det gitt 25 observasjoner. Og så skulle vi gjøre A og B her, står det. Så det er 1,16 A og B.
25 observationer och datane står I boka men det är nog lagt in här I den Excel-filen. Så där vi vill stort sett alltid lägga in sån den typen data I en kolonn I Excel-filen. Så skulle vi då på 1.16 finn genomsnittet av observationerna, det är då genomsnitt. Ja, det är rätt och slett det vi kallar för x-streck. Matematiskt så är det en del på antal och så är det summan av x I observationerna. Så hvis man verkligen ivrig kan man sitta och summera alla tallene på kalkylatorn eller det går selvfølgelig an. Många av disse kalkylatorerna har ju också en del statistikfunktioner så du kan lägga in datan och så regna ut sånt ting men jag brukar aldrig kalkylator på den måten här. Jag brukar bara enten Excel eller andra statistikprogram. Jag brukar egentligen nästan aldrig kalkylator I det hela tatt. Så snittet, det heter da et eller annet I Excel. På engelsk så heter det average og sikkert gjennomsnitt på norsk eller noe sånt. Eller, ja. Så det bare å ta, skrive average og så markerer du de dataene du vil se på. Og så kommer det ut 135,32. Og ja. Her står det I oppgaven bruk kommandoene var og stdev. Her står det faktisk at man skal bruke Excel til å løse oppgaven, og så står det at man skal bruke var og stdev til å finne utvalgsvarians. Da får vi bruke det som oppdaterte. Så vi sikrer oss at vi får utvalgsstandardavviket, så vi bruker den som heter STDEV. S, og så og data her da. Og da blir svaret 9,66, skal vi kalle det det. Ja, så står det at vi skal også finne variansen her. Da må vi, det har ikke jeg gjort her, men det skulle da være en smal sak å legge inn varians. Lik var. Ja, da har du en som heter var.s. Velg hele smæla med data her. Og enter. Da får vi 93,31. Så dette selvfølgelig da matematisk eller I statistikknotasjon, det vi kaller for S eller S, ja. Ja, vi kaller det S eller SX hvis vi skal presisere hvilken variabel det Og variansen I utvalget, det da notasjon SX I A. Det står det et lite spørsmål. Hva sammenhengen mellom svarene I B? Jeg kan ikke skjønne noe annet enn at han da må mene at denne kvadratet av den. Da. Eller omvendt, denne kvadratroten av den. Så. Og det står for så vidt opplagt I notasjonen. Vi kan jo sjekke for sikkerhets skyld. Da må vi ta dette tallet der og opphøye A-en og se at vi får det samme som det der. Det jo en tilleggseffekt av å bruke Excel, at det ganske lett å sjekke at ting som skal stemme, faktisk stemmer. Så her tar vi en sjekk.
og vil ha kvadratet av den der. Kan vi se hvordan vi skriver det i Excel? Det vel sånn som dette, tenker jeg. Og da ser du at du får 93,31, så det betryggende. Ja. Fortsatt greit. Supert. Da gjør vi et stort sprang ut i kapittel 7. Det som ligger imellom kapittel 1 i boka er jo sånn beskrivende statistikk. Det trenger vi å ha med oss hele veien. Og så er det masse kapitler med, som definerer sannsynlighet, sannsynlighetsregning, med alt det der styret der. Og så kommer det i kapittel 7, så er det snakk om igjen sannsynlighetsfordelinger og stokastiske variabler, som er en annen ting vi skal ha med oss. Så det som er i kapittel 1-6, det kommer til å ligge liksom bare, det ligger som et grunnlag som vi ikke kommer til å snakke så mye om i dette kurset. Så da var det opp til 7-8. Ja, det da en helt grei oppgave som gjelder en standard normalfordelt variabel. Vi skriver det rett og slett sånn her, N01. Det er forkortelsen for at x er en standard normalfordelt variabel. Og da skal vi finne a, p av x. Mindre eller lik 1,64. B. P av x lik 1,64, og C P av x mindre, strengt mindre enn 1,64. Ja. Så dette er en oppgave som skal liksom kaste lys over noe teoretisk som vi snakket om på onsdag, tenker jeg. Og la oss se på den første her sånn. Vanligvis så har det da brukt kanskje tabell, i hvert fall i statistikk 1, til å finne den der. Det bare gå inn og finne 1,64 i tabellen, og så finne tilhørende sannsynlighet. Vi kan se i Excel hvordan dette her ser ut. Vi kan se 7,8. Her står det et tall, her skal det stå en formel. Nå er den... Beklager at jeg rakk ikke å oppdatere alle disse her. Men den nye måten å skrive dette på er altså norm. Normestist. Og så skal det stå true der, tenker jeg. Så det er norm, det er for normal, og så er det S, som nå står for standard, ikke for sample. Og så er det dist, som står for distribution, fordeling på engelsk. Og så skriver du en X her, eller en Z, ja, X nå da. Og så skriver vi true, eller det tilsvarende på norsk. Som er enten sann eller sant, eller noe sånt. Og hvorfor true der? Jo, for den funksjonen her, den har to versjoner. Hvis den er true, så gir dette oss
den kumulative sannsynligheten der sånn, det er også den som vi er kjent med. Hvis vi tar x her nå, så får vi den sannsynligheten der. Hvis vi skriver true der sånn. Hvis vi skriver norm s.dist og så x og så false. Skal vi se. Ja, det går an å klikke her og så få den der hjelpesiden for funksjonen, så det forklarer litt mer om dette her. Hvis vi skriver false der, så får vi rett og slett f av x, hvor f er denne tetthetsfunksjonen. Så da får vi den funksjonsverdien der sånn. Den høyden der, det er f av x. Da er det svært sjelden at vi trenger den, i hvert fall i vår sammenheng. Hvis dere husker, så er jo dette noe sånt som 1 over roten av 2 pi. Det er noe veldig rare uttrykk her. E minus x i annen halve, noe sånt. Ja. Så hvis vi av en eller annen grunn skulle trenge den, så kan vi skrive da med false der sånn. Men normalt så er vi interessert i disse kumulative sakene, og da er det true her sånn. Så du ser, den spesifiserer norm s-dist, og så en z-verdi, og så står det kumulativ her, og kumulativ er da enten true eller false, og hvis den er true, så får vi det vi skal ha. Ja. Så det er litt logikk der. Så den contains en error, da er det fordi jeg har den uvanen å bruke, eller jeg bruker engelsk, da er det ofte et punktum for decimal. Og så er det et komma for å liste her sånn, men på norsk på en eller annen måte så er denne her en norsk innstilling som gjør at vi må ha et semikolon der. Så da får du det tallet der. 0,9495. Det er nesten 95%. Hva med denne her? Her står det p av x lik 1,64. Det er sannsynligheten for å få akkurat den verdien. Det er ikke bare praktisk talt null, den er eksakt null. Så det er fordi at dette er det vi kaller en kontinuerlig variabel. Og vi er nødt til å da si at sannsynligheten for et eksakt utfall sånn som dette er sånn, den må være null. Og hva med den her? Det er samme som A, nettopp på grunn av at, ikke sant? Kan vi si at A, den utgjør jo enten at den er strengt mindre enn 1,64, eller at den er eksakt lik 1,64. Siden dette har sannsynlighet 0, så kan vi se bort fra det, og dermed så må den, det tilfellet ha samme sannsynlighet som den. Så det må bli, som du sier, 0,9495. Helt riktig. Ok. Så var det 79. Her kan vi bare tegne litt grann før vi går løs med Excel. Det er vel fortsatt en standard normalfordelt, ja.
så er det sannsynligheten for 0 mindre eller lik x mindre eller lik 0,44. Sannsynligheten for at x ligger mellom minus 1,96 og pluss 1,96. Og sannsynligheten for at x er større enn minus 2,33. Da er det greit å bare tegne figurer, så lenge man ikke er 100% sikker. I A så er det arealet fra 0 og opp til 0,44. Det vi skal ha tak i. Og det er klart at det må jo være lik arealet under grafen fra 0,44 og ned til minus uendelig. Minus det som er fra 0 og videre nedover. Som naturligvis er 0,5, by the way. Men hvis vi skal gjøre det generelt, så er det altså... P av x mindre lik 0,44 minus... P av x mindre lik 0. Da kan vi selvfølgelig sette hvilket som helst tall A og B her, sånn, og så få arealet mellom A og B som differansen, hvis jeg setter B der og A der. Vi så vel på det i forelesningen også. Så da ligger det en formel her igjen. Det bare oppdaterer dette her til moderne Excel-språk, sånn on the fly. Og så skal vi se. Jeg skal bare teste om den funksjonen her er så smart at den... hvis jeg ikke skriver true eller false, om den da bare sier at det er true. Så slipper jeg å skrive det. Nei, den er ikke så smart. Man kan ikke vente seg for meget heller. Så jeg skriver inn en true der da, for at det skal være kumulativ på begge. Og så tar vi... Da får vi da differansen, den formelen av differansen mellom disse to her. Og det svaret er... Ja, cirka 0,17. Ganske nøyaktig. Og så tar vi en liten kikk på figuren vår, bare for å sjekke at det svaret er rimelig. Så det ser ikke så gærent ut at dette kan være 0,17. Jeg har kanskje til og med dratt den 0,44 litt langt opp på den figuren. Så det tror vi på. Dette der kan man løse på mange måter, hvis man har drevet litt grann. Altså når det er ferdig med statistikk 2, så kommer det til å ha det helt i ryggmargen, at dette her blir 0,95. Det tallet 1,96 der er veldig spesielt i statistikk, for det er akkurat det tallet som kutter av. ...95% sannsynlighet i en standard normalfordeling. Men la oss si at man ikke visste det så godt da. Hvordan skal vi regne ut det? Jo, det blir vel da...
på samme måte egentlig. Hvis vi har noe Excel. Ta det som til venstre for pluss 1,96 og trekk fra det som til venstre for minus 1,96. Det en måte å gjøre det på. Jeg ser at jeg har gjort det på en litt annen måte i Excel-filen. Da. Så la oss se på det. Det bare... Nærmest en smaksak, da. Vi skal ha minus 1,96 og pluss 1,96 her. Vi skal ha det arealet inni der. Og så det da klart at... Hvis jeg kaller dette her for P0, så må dette også være lik P0. På grunn av symmetrien i fordelingen. Så dette arealet her sånn, det må også være lik 1 minus 2 ganger P0. Så det en annen måte å regne på. Og P0, den jo da x mindre eller lik minus 1,96. Så det sånn jeg har gjort det i Excel-filen her. Da kan vi jo holde fast på det. Bare jeg får rett opp den igjen. Nå står det fortsatt 0,95 der. Ok, så dette ble 0,95. Og så til slutt x. Større enn minus 2,33. Ja, hvor ligger minus 2,33 her sånn? Her en normalfordeling. Standardavviket her sånn 1. Så hvis jeg tar to standardavvik, så kommer jeg ganske langt ned i her. Og minus 2,33, det ned i der det. Og jeg skal ha tak i sannsynligheten for å være større enn det. Da bruker jeg det som heter komplementsetningen, det sikkert det enkleste. Så dette må være 1 minus sannsynligheten for det motsatte, som at x mindre enn eller lik minus 2,33. Så da får vi her sikkert en formel som sier ja, 1 minus og så den der enorm s-dist-tingen her sånn. Og du ser sannsynligheten her sånn, den da ganske nøyaktig 0,99. Hvis vi skal ha med 4 desimaler. Og det stemmer jo godt med figuren, det bør være en veldig høy sannsynlighet for dette. Så det går greit dette her. Vi tar litt grann til, og så tar vi oss 15 minutter. Vi kommer til 7.12. Her står det om en... variabel s, som normalfordelt med
jeg skriver det sånn her. Dette akkurat formulert sånn, men det altså normalfordelt med parameter forventet verdi my og standardavvik sigma, hvor my er det da det selvfølgelig det samme som ES lik 10. Og ok, sigma i A-en, det variansen som oppgitt her sånn. Den 25. Da vet vi at sigma, det jo kvadratroten av variansen, standardavvike, kvadratrot av varians. Det må bli 5. Ok. Og så står det finn sett slik at sannsynligheten for S mindre lik sett er lik 95% står det. Det er det samme som 0,95. Så hvis vi tegner originalbildet her sånn, så har vi en normalfordeling da. Oppi her, forventet verdi 10. Og standardavvik 5, så da har vi 15 der cirka, og 20 der et eller annet sted. 5 der og 0 der. Og så skal vi finne en Z-verdi her oppe som kutter av 5% på oversiden. Så et eller annet sted oppi her bør den Z-verdien ligge. Sted mellom 15 og 20. Men vi kan regne eksakt på det. Vi kan da, det vi må gjøre er å standardisere. Standardisere S, hvis vi ikke tilfeldigvis husker noe av disse sammenhengene. Standardiserer. Så, hva skal vi si? Jo, S mindre lik Z, det er nøyaktig det samme som å si at S minus my delt på sigma er mindre eller lik Z minus my delt på sigma. Jeg tror det greit. Ja. Så sier vi at dette her blir nå en standard normalfordelt variabel. Og så kan vi lete etter ja, vi kan lete etter en, skal vi si en C-verdi. Sånn at den standard normalfordelte er mindre lik C, med sannsynlighet 0,95. Så når vi klarer å finne den C-verdien, så setter vi bare C-en lik dette her sånn, og så bestemmer vi Z. Fordi my og sigma er jo kjent. Skal vi se om vi har noe. Ja, nå har jeg juksa til litt der faktisk, så skal vi se. La oss ta det litt mer basic her. En liten mellomregning her. Her skal det finnes en funksjon som heter norm. Skriver så vi ser det på videoen. Så egentlig er dette veldig enkelt. Hvis vi hadde gjort det forrige uke, så hadde vi brukt tabellen, og så hadde vi bare sett, ok, 0,95 her på standard normal, og så finner du C må være 1,645 eller noe sånt. Og så bare setter vi det lik den, og så løser for C.
Jeg skal bare vise dere hvordan vi finner den verdien der nå i Excel også. Da er det noe som heter norm standard invers. Og så tror jeg vi kan angi, må vi se litt grann her. Så den skal egentlig gjøre det motsatte av den funksjonen som heter norm s-dist. Den gir sannsynligheter. Denne her, den skal spise eller ta sannsynligheter inn, og så skal den gi meg sånne z-verdier ut. Så den skal gjøre det motsatte. Den skal lese tabellen baklengs som du vil, sånn som vi har lært å gjøre manuelt. Så hvis jeg nå, jeg tror dette skal funke å skrive norms S-inv 095. En error fordi jeg brukte punktum. Jeg må bruke decimal komma. Og så enter. Og da får vi da 1,645. Ja, hvis vi runder så blir det det. 1,645. Ok, så hvis jeg nå setter, det jeg sa jeg ville gjøre var å sette z minus my delt på sigma lik den c-verdien da. Jeg kan jo bare kalle den c ennå. Hvis jeg tar den ligningen her og løser med hensyn på z, så ser du at dette er akkurat det samme som å si at z, som et totall, z er lik C sigma pluss my. Så jeg skulle få da 1,645 sigma pluss 10. Og det kan jeg da regne ut av. Nå har jeg jo Excel her, så vi kan jo gjøre det også. Vi setter her den verdien ganger sigma, som var 5, pluss my, som var 10. Så får jeg 18,22 sigma. Så z. Ja. Hvor skal vi skrive det? Her. Og så kommer det enda litt mer Excel-ting her. Nå skal vi straks ta pause, men skal vi se hvordan dette ser ut i moderne. Bare forandre den litt. Der, ja. Nå ser du at Excel, den har, i tillegg til å ha standard normalfordeling, så har den også en funksjon som bare heter norm.inv. Og den er da beskrevet med 10 og 5, så hvis du gir nå parameterverdiene til Excel, så regner den ut dette her direkte uten at du trenger å gå veien om standardisering. Selvfølgelig kan tenke meg at Excel gjør det internt og regner kun på standardnormal, men for deg som bruker, så kan du bare angi fordelingen direkte. Og det virker både med invers normalfordelingen og den vanlige normalfordelingen. Så bare ta et lite eksempel på det, så tar vi pause. Dette er ikke en del av oppgavene, men det er greit å vite om. Så la oss si at x er normalfordelt. My sigma forventet verdi er 93, standardavvik 17.
Ok, da ser fordelingen ut. 93, 17, da får du 110 her, til å si. Og 137. Sånn. Hva er sannsynligheten for at x er mindre eller lik 80? Jo, da har vi 80, det er da nedi her et eller annet sted. Ja. Det bør være et sted mellom 0,3 og 0,4, et eller annet sånt, ut fra figuren. Men la oss se. Vi kan regne ut det direkte her nå i Excel. Vi tar oss litt plass her borte. Da skal jeg kunne skrive bare norm dot dist. Og hvis jeg ikke skriver S-en, så betyr det at jeg får lov til å spesifisere en generell normalfordeling. Og da skriver jeg 80, som er den x-verdien. Og så skriver jeg, her står det at jeg skal skrive mean, det er altså my. Standard deviation, det er sigma. Og kumulativ, det er da true eller false som før. Så mean var 93. Og så må jeg, vi må huske på semikolonen her. 93, og standardavviket var 17, og kumulativ skal være true. Og så trykker vi enter der. Ja. Da estimerte jeg i hodet mitt litt feil, men den er da ca. 0,22. Så det er veldig hendig, og du kan... Det skal vi se i neste time også, at vi kan regne på alle slags binomiske fordelinger med Excel direkte. Sånn. Men vi tar oss 15 minutter her nå, og så kommer vi tilbake.